min podcast med meg, Synne Emilie, og så har vi Anna her også. Hyggelig. Hyggelig. Det godt å ha oss tilbake, Emilie? Du var alene forrige gang. Ja, det var rolig. Det ble ikke overbevist ut. Det var det. Jeg følte at jeg bare satt og pratet på innpust og utpust, men jeg ble overrasket om hvor rolig jeg egentlig pratet. For innvendig så var jeg veldig sånn, å herregud, var det ikke rolig? Så i hvert fall jeg tok et introen da, en ting i intervjuet, for da hadde jeg noen, men i introen så var jeg veldig sånn, ja, det skjønner jeg. Nå måtte jeg stoppe opp, og nå måtte jeg ta pause, men jeg ble overrasket om hvor... Det var veldig mye info da, men ja, sånn er det. Det gikk. Ja. Jeg synes det er dritt, tenker jeg. Takk. Men slett jeg tygger, det er en grunn til at jeg sitter og tygger. Jeg tygger på Mentos, som jeg har fått av Emilie, fordi podden er et halvt år kommer. Et halvt år, det er jo bursdag. Det er hyggelig. Det er veldig hyggelig. Jeg skulle sånn bursdagssang, men det gikk ikke. Nei. Jeg vil lage egen bursdagssang. Nei. Nei. Hvordan går det med dere? Har dere noe gøy å melde? Jeg har noe gøy å melde. Ja. Synne, har du noe gøy å melde? Det var bare en ting. Men du har noe gøy å melde. Jeg vet at du skulle spørre om det, Emilie. Det har jeg. Nei, jeg må faktisk fortelle deg noe litt gøy. Jeg kommer fra Gjerdrum, en veldig liten bygd. Og der har vi på Facebook noe som heter Gjerdrumsportalen. Har dere det for deres hjemmested? Ja, vi har sånn alt mulig kirkenær, men det mer sånn sankthansopplegg. Ja, fordi Gjerdrum er så lite da. Ja. Vi er jo ikke veldig mange som bor der, så det er sånn Facebook-side hvor de fleste, ikke alle, men mange Gjerdrum er med, og så poster de sånn, nå er det noen som har mistet en godt i fyrløpet, hvem er dette sin? Eller liksom, det er såpass, ja. Ja, eller ser etter noen som kan klippe plenen din, eller noen som vi har, ikke, sånne ting. Men har tatt helt over, så det er veldig mange... Karens der, hvis du skjønner begrepet Karen. Ja. Men kanskje ikke alle vite noe. Nei, det er, hvordan skal jeg forklare en Karen da? Det er liksom en middelaldrende, trenger ikke alltid være dame, synes jeg, middelaldrende person. Mm. Nett-troll. Ja. Ja, egentlig. Som er bitter. Bitter. Mm. Og er bare ute etter å lage... Arrestere noen. Ja, arrestere på noen. Og liksom skal skape dritt. Mm. Det, og disse Karensene, både mannlige og kvinnelige, Karens har tatt over Gjerdrumsportalen, men jeg er medlem, for jeg synes det er veldig gøy å lese. Mm. Alt dette, altså, og det fyres opp i diskusjoner om de minste ting. Så her om dagen, jeg har to hunder. Mm. Og så hadde den ene hunden min, vi hadde sluppet den ut, så hun skulle få tisse. Og så hadde hun hørt noen greier ut i, de drev og gravde i skogen bak, så hun hadde blitt redd, så hun stakk av. Mm. Så hun stakk av ned på feltet, hun var borte i 40 minutter, og det var jo egentlig min feil, jeg passet ikke godt nok opp, så hun stakk ned. En litt sånn overvektig 11 år gammel fisk, men den er ikke veldig farlig da, for å si det sånn. Nei. Men da dukket det opp. Altså, det gikk så fort det. Da var hun allerede kommet hjem, altså, men da lå det bildet ut på Gjerdrumsportalen. Hvem sin hund er dette? Den går løs rundt på feltet. Shit. Noen som vet hvor den hører til. Og da var det en som hadde kommentert, den hører til der og der. Det er kjempefint, for da vet folk hvor den hører til. Nå var hun kommet hjem, men det er fint. Mm. Da var det noen som kommenterte under der igjen. Pass på, hvis du ser den igjen, så ta den inn og pass på den. Og så var det en helt ny dame under der igjen som bare, nei, ærlig talt, man kan jo ikke forvente å bare passe på hundene til folk når eieren ikke klarer å passe på selv. Ærlig talt. Og så begynte hun under der å kommentere sånn, nei, nå synes jeg du er ufin. Så hun under der igjen, altså hvis jeg har barn, så går ikke jeg å slippe barna mine løse og forventer at folk skal passe på ungene mine. Det får man gjøre selv. Og så hun under der igjen, dette er ikke noen diskusjonsplass, nå må du roe deg ned. Oi, og så en mann under der igjen, helt bare, den hunden kan jo være mannevond, må ikke løpe til leisbikkjen. Mannevond? Ja, og jeg og søsteren min, Hedda heter hun, vi fikk jo nyss i det her, og vi holdt jo på å dra det. Ja, det skjønner. Så Hedda smeller til, hvis dere har sett Kim Kardashian, den giffen i Kardashian, hvor hun mister ørebladene sine. Og så Kourtney bare, Kim, people are dying! Så Hedda bare smeller til med den giffen. Og så la jeg igjen en kommentar også, det er første gangen jeg kommenterte noe som helst bedringsportalen. Det var det jeg skrev noe sånn, siden det virker som det er stor interesse for dette, kan jeg mene om at hun har kommet hjem, men fint å se at hun kan inspirere til en produktiv samfunnsdebatt. Og så ble innlegget fjernet. Oi! Så det var litt gøy. Ja, det er morsomt. Det var nok min første og siste gang på Gjerdrumsportalen. Ja, også ikke så morsomt. Jeg blir fascinert over at folk... Det virker som folk er veldig opptatt av å bruke disse plattformene. Har dere fått med dere, Liv Nelvik har laget en
egen program om barn, ja, ja, ja. På NRK. Har du sett det? Jeg har ikke sett det, men jeg har hørt veldig mye om det. Gud, det bra? Så bra. Jeg ler så fælt av det. Men der det en, hun tar opp sånne, hun tar forumet, et sånt kvinneforum, ikke sant? Ja, kvinneverden, ja. Sånn, ja. Ut i virkeligheten. Så hun går og arresterer folk med barnevogn på Storosenteret. Og forteller det rett som der, som fra det folk har kommentert på forumet, som bare... jeg får så vondt. Jeg fikk så vondt. Men de skriver så mye rart. Det akkurat sånn, sånne folk det. Ja. Det den typen folk. Men der det jeg som hadde skrevet et kvinneforum, eller sånn, hun har vel ikke akkurat tatt det fra, men hun har litt tatt sin inspirasjon fra det. Så hun stopper en dame, så spør jeg liksom sånn, ja, du litt varm, ja. Du har på deg tynn jakke. Hun bare, ja, ja, her det. Og så hun bare, ja. Og ungen din ligger og koker oppe der. Og så går han, og du ser livet bare, å herregud, der. Hun synes jeg helt forferdelig selv, ikke sant? Så hun løper etter etter og bare, unnskyld, det bare en test, liksom. Å nei! Det så morsomt. Altså, hva folk finner seg i å skrive til helt fremmede mennesker, ja. Det slutter aldri forundre meg. Men det, du hadde jo ikke gjort det, testen hun gjør, du hadde aldri gjort det i virkeligheten. Nei, nei. Du hadde jo sagt det på den måten til et menneske. Men på et forum. Selv om, og det jo folk skriver navnene sine der, men du kan fortsatt gjemme, du trenger aldri ha noen konfrontasjon til en test, at du slipper det. Og nei, det litt fascinerende. Og skikkelig. Bare, jeg var litt stolt av meg selv, og bare si fra at, for da slipper du med en gang da. Ja. For det, ja, jeg synes det kult at livet også liksom, ja. Hva skal jeg si? Det kjempeforsomt, altså, ja. For selv de som ikke har barn, jeg har ikke barn, men jeg synes det var kjempeforsomt. Og jeg har vært helt enig, fordi hun har jo laget den, fordi hun synes det er så mye info der ute. Ja. Altså, du kan ikke gjøre noe gærent med barnet. Det er regler på alt. Ja. Ja. Det, hun har sånn, det 8-tallsmetoden har funket, jeg har blitt normal, jeg på en måte, når hun ble født, så hvorfor kan ikke det funke nå, men samtidig er det jo, de er mye mer opplyst nå av en grunn, det er fordi det ikke har funket ja. På mange områder tidligere da. Mm. Så bare, og så er det jo det at liksom, nå har vi jo liksom sosiale medier, nettopp. Vi ser jo alle andre, hvordan er hun mamma, hvordan er han pappa, det gjorde vi jo ikke når vi ble vokst og bekant. Nei. Det er veldig sant. Mm. Og jeg vet ikke om jeg er helt enig i alt det hun sier. Jeg har hørt en sak. Hun var på varme på din måte og snakket om det. Ja, men jeg synes det der, i hvert fall det der at hun drar den mamma-politiet, det synes jeg er sykt kult. Fordi det skjønner jeg. Jeg har heller ikke barn eller noe, men jeg kan forstå at det må være veldig skitsomt. At noen kommer og forteller deg hvordan du skal... Ja. Eller hvordan du skal passe på henne. Ja. Mm. Vi har jo faktisk... Når jeg tenker på det, så har vi en sånn liten side nå, men nå har vi... En side i Hønefoss der det er, altså de driver jo hele tiden og skal liksom gjøre vinden penere og liksom nyre og litt sånn ja. Og jeg har jo ikke satt meg så inn i det her da, men der er det en, jeg tror det er en arkitekt eller noe sånt som har skrevet, eller har liksom, de har lagt frem sånn kommer liksom denne stripen av delen til å se ut som i byen da. Mm, ja. Og der er det veldig mange høye blokk. Ikke sant? Veldig, det ser veldig liksom Oslo-aktig ut, veldig arkitektur. Og dette skaper stor debatt. Fordi jeg har blitt invitert i så mange grupper, og det er nei til utbygging av det. Og det har blitt snakket om overalt, og når jeg går inn på de sidene, sånn, jeg har ikke godtatt det, men du kan jo se liksom innleggene. Og det er så mye sinne, ja. Og det, folk er så, jeg skjønner at noen er veldig flinke på å liksom, ha en god diskusjon og liksom, si sin mening og sånn. Men så er det noen som liksom bare er bare så sint, og så er det ofte sånn at det var en som kommenterte, liksom, dette er de unge! De skal alltid ha det nytt og fresh, det er alltid de unge sin feil. Altid vår skyld. De er så sinte for ting. De er veldig sinte. Ja. Men de er sinte på verden. Mm, ja. Så har de et sted, og kanskje, vet ikke. Mm. Men så lenge de bare peller det, så tenker jeg det overlever. Ja, ta det med, altså, klippesalt, og ta det som humor, tenker jeg da. Ja, det tenker jeg også. Glede bort. Yes. Opplysning. Yes. Anna. Jeg fant en koselig artikkel fra oss. Fra studentregget. Spennende. Som heter «Hvordan man skaper et godt kollektiv». Mm. Og det tenkte jeg jo på var kanskje litt viktig nå, fordi nå er vi jo i den 500-lockdownen. Folk er kanskje, eller folk er jo slitne og lei og alt er dritt. Men så er det jo folk som fortsatt for eksempel flytter inn i et nytt kollektiv nå, eller de har bodd lenge et sted og skal flytte fordi det ikke funker. Mm.
Og da, hvis du går inn på studenttorget da, så ser du artiklen «Hvordan skape et godt kollektiv», som handler basically om små retningslinjer, der du liksom skaper et godt miljø når du flytter inn. Så det liksom hvordan man begynner å tenke på hva det som gjør deg selv til en god samboer for andre. For det jo kanskje noen som ikke har bodd med mange før. Og den det ok å låne ting uten å spørre? Og hvordan det sånn... Altså, når man våkner opp, så har alle en forskjellig rutine. Så hvordan kan man liksom vise respekt ved for eksempel hvis det en annen som skal super tidlig opp, bråker masse, ikke sant? Skaper frustrasjon. Hvordan tar du opp det på en pen mulig måte? Veldig bra. Veldig bra. Og vaskerutiner gull. Min bestevenninne, hun har akkurat flyttet inn i et nytt kollektiv. Og hun jeg tror hun har gått rett inn i mammarollen, for hun veldig... Hun må det. Ja, hun har bare... Det liksom instinktet hennes. Ja, jeg liker henne allerede. Ja. Og hun går... Ja, og vi snakket på FaceTime, og så skulle hun sette på mask. Og så gikk hun sånn, det var så sønt, for det var liksom som mamma tuslet bort. Vi banket på alle rommet. Skal du ta en vask nå? Vi har sett på en vask nå. Trenger du, skal jeg ta med noe til deg? Det veldig omtenksomt da. Ja, det koselig. Jeg har bare slengt inn hvis jeg har glede. Når jeg bodde, jeg delte rom med rom med to jenter første året mitt i USA. Oi. Tre jenter på ett rom, på ett bad. Og hun ene drakk seg altså så full så ofte, og da snorker man henne veldig, og det gjorde hun. Min måte å takle det problemet på var altså... Når vi begynte å snorke på natta, så hadde jeg en veldig stor pute. Den var ganske lang. Mm. Så hvis jeg lå fra min seng, så klarte jeg akkurat å liksom smekke hun i ansiktet. Yeah. Hvis jeg smekket langt nok. Og da var hun så drita at hun på en måte våkna ikke av det. Hun bare liksom... Yeah. Og så rullet hun over på siden, og da snorket hun ikke. Så det var min voksne måte å takle det. Jeg kan ikke gjøre det. Det finnes alltid mulighet. Men kanskje jeg burde lese den artikken. Kanskje jeg hadde funnet en bedre. Der det i hvert fall en god løsning på hvordan man, hvis man har noe man skal ta opp. Issues, veldig vanskelig. Og litt møter, og hvis for eksempel det noen problemer, så det en fin artikkel der du får litt sånne retningslinjer. Og kanskje noen nyttetips hvis du for eksempel bor i et kollektiv som du ikke trives i. Ja. Så gjør det hyggelig. Da kan du gå på studenttorget og lese opp det, ja. Den var veldig fin. Var veldig nå skal vi gå over til dagens tema. Hva det? Båring! Ingen større tema. Ja. Ja, vi skal snakke om rett og slett fenomenet våryr. Og det er jo liksom, det bare et uttrykk, eller er det faktisk? Hva forbinder dere med våryr? Da tenker jeg på sånne fugler som liksom sitter de på en gren, og så går de sånn litt nærmere hverandre. Ja, det får sånn god følelse. Ja, og så holder folk hender i parken, og det er våryr. Ja. Det tenker jeg på. Ja. Jeg blir bare sånn happy. Ja, happy, litt sånn sola... Happy dog. Jeg har svært for mye på TikTok. Ja. Neida, men... Jeg kan bekrefte bare at det faktisk noe som skjer med oss. Vi blir faktisk våryre på ekte. Og grunnen til det er fordi at når dagene blir lengre fordi de er lysere, så blir hormonproduksjonen i kroppen vår påvirket. Og da som igjen påvirker hvordan vi tenker, føler og oppfører oss. Og vi har noe som kalles melatoninivå. Det er da altså det hormonet som regulerer døgnrytmen vår. Altså hvordan vi... og det synker når dagene blir lysere og lengre. Og serotoninivået vårt, som er da lykkestoffet vårt, det den som har evnen til å stimulere humør i en positiv retning, det øker betraktelig. Og da får vi mer overskudd, og vi får mer energi. Og ved at temperaturen stiger, det blir varmere, så kler vi av oss, vi tar på oss mindre klær. Og da byr man gjerne litt mer på seg selv, og da, det kan liksom sette i gang litt fantasien vår. Fantasien vår? Ja, fordi vi viser mer hud. Når vi ser at andre har mindre på seg, eller? Ja, når man viser mer hud, fordi hud er jo vår største erogene zone. Ja. Det er jo det vi, å bli berørt er jo det som
for oss I gang, da. Ja. Hvis man kan si det sånn. Stemmer det? Ja, det liksom... Det faktisk noe som skjer med oss. Når dagene blir lengre og det lysere, så øker serotoninivået vårt. Så man blir kåd og glad. Ja, man får mer I overskudd. Altså, sånn, ikke sant? Mørketida, da man jo litt mer deprimert, og melatoninivået mye høyere. Ja. Men det blir mye lavere nå når liksom, det, ting blir lysere, da. Og så det litt morsomt fordi sollys, det øker testosteronnivået vårt, som gjør at vi da blir yngre. Ja. Mm. Det et annet ord for rett og slett kåt? Seksuellt pisset. Ja, det det. Og så det jo også enda et hormon til, som oksytoksin, og det blir da beregnet som the love hormone. Mm. Og det å sette jo I gang, fordi man, ikke sant, nå akkurat nå I koronatiden, så det kanskje ikke like... Blir man kanskje ikke... Ja, nei, man blir kanskje ikke like yr, da, fordi liksom, man viser mer hud, det å ta med mer på hverandre, og man tar med på huden til hverandre, så gjør det at oksytoksin-nivået vårt stiger, da. Mm-hmm. Det gjør man kanskje ikke nå, men vi har noen forslag til det som vi kommer etter hvert. Ja. Kan gjøre for å få det litt bedre. Dette rett og slett en klimatid og deitig. Ja. Basic. Jeg hører dere det, jenter. Mm. Dere to som driver og skryter så fælt om dere skal begynne å date, synes det trått, ja. ja. Ting har bare blitt strengere og strengere, da. Ja, hvis jeg har lov til å... Det liksom, det ikke så frist når du skal møte masse forskjellige menn I den tiden vi I. Og når det I tillegg liksom, åh, kunne ikke jeg bare møtt deg på byen? Må jeg liksom bli på tekste med deg, og så planlegge, og så... Og det dør ut, alle mine samtaler bare dør, for jeg bare... Det noe med det med byen, og da, I hvert fall på sommeren har man kanskje bare på seg en liksom, liten sommerkjole, da, og kan stå ut og... Og det sant, det. Åh, jeg gleder meg til det. Utepils, og da. Det kan man snart, da. Skal du ikke snart åpne skjenken igjen? Ja, altså, hvis det går bra med Trine, de hadde jo det der pilegrinnene. Ja. Trine 2 på oss, da. Men da må det funke 3 uker. Ja. Før at det skal gå fint. Hører dere det, folkens? Så... 3 uker? Jeg vet ikke om det kommer til å gå så bra hvis det åpner skjenkningen og alt mulig. Jeg føler alle kommer til å være wow! Ja. Jeg vet ikke. Jeg håper det. Det hadde vært koselig å gå på en restaurant eller sitte utenfor. Ja, da, da. Men I hvert fall for oss kvinner, da. Fordi vi kvinner, vi får høyere sekslyst på våren. Spesielt rundt april-mai. Oi, oi, oi. Fordi vi følger lyset. Gjør vi? Mm, og det gjør ikke menn. De bare konstant. Nei, de faktisk på sitt høyeste I august. I alle dager, altså. I august? Ja, og det nok fordi menn mye mer visuelle. Ikke sant? Man ser mye mer fortsetting, fantaserer mye mer. Og da jo da, man litt mer, ikke sant? De kvinner mer happy, vi har kanskje litt mer farge. Ja. Ja, ikke sant? At man blir liksom... Og man har liksom... ikke fornøyd. Jeg ikke brun. Man har liksom mye mindre klær på seg, ikke sant? Og det jo I august da alt begynner på nytt igjen, for et nytt semester eller sånne ting. Kjenner du igjen, Sandi? Har du lyst til å uttale deg her? Ingen kommentar. Men jeg stiller for deg, Julie. Ingen kommentar. Merker dere forskjell? Altså I april, mai? Nei, jeg tenkte da jeg leste, så tenkte jeg bare sånn, har jeg vært noe sånn spesielt ekstra yr? Men jeg har jo det, fordi jeg blir jo dritbra av fint vær. Altså å være ute og pilse og liksom, bli beruset og drive og ta litt på hverandre og nuss og sånn. Så jeg nok det altså. Ja. Men det fordi det også blir mye mer berøring kanskje, og man liksom mye mer sånn happy sammen. Ja, det lettere å være med hverandre på en måte. Mm. Det sant, det. Men jeg tror ikke, jeg tror liksom det. Det et veldig drømmende blikk av meg. Nei, jeg blir fra. Kanskje det. Kanskje det. Mm. En som enda mer flere enn meg, jeg må snakke med det. ja, for jeg har noen... ja, vi sitter og snakker om dette her å gjøre koselige ting, og da blir man glad, og det sol, og så dette med korona, og nå vet jeg at alle dritt lei av å snakke om den koronaen. Mm. Hater at vi nevner det I hver episode, men det jo bare det man snakket om dagen. Ja, det Nå har jeg I hvert fall noen ting man kan gjøre for å nyte vårtiden litt, som lov. Mm. Og det første å dra både I skogen. Jeg tror, det gjorde jeg. Ja, gjorde du det? Ja, fordi jeg, kort liten fortell om det, var at
når jeg hadde bursdag, så måtte jeg liksom dele det litt opp. Så liksom på selve dagen var jeg med mine to nærkontakter, men jeg tror det var fredagen før eller noe sånt, så spurte jeg om det var noen som hadde lyst til å gå en tur, og så ble det om til at vi går på Sognsvann, og så ble det sånn, nei, vi griller. Og alle da hadde med, vi hadde med marshmallows, pølser, og vi hadde satt med avstand, og alt var liksom, vi hadde med alt, så vi forsøpte litt ikke, eller noe sånt, men det var så koselig, etter flere timer, og bare snakket, og det var liksom småregn her og der, men det gjorde liksom ingenting, for det var så koselig. Ja, det var kjempehyggelig, og det er noe med det å bare, når man sitter rundt bålet der, så kan man sitte så lenge. Og man blir nesten sånn, det er sånn rar følelse å sitte og stirre inn i bålet. Bare sånn liten ting. Det er ikke lov å tenne bålet i nærheten av skog og utmerk fra 15. april. Da må man være nær et vann, tror jeg. Det er da det er dagen henger i. Slipper denne bålen, men ja, det går fint. Okay. Ja, men man kan fortsatt båle på bålplasser og ved vann så lenge du. Så det går fint. Jeg var også bålet her om dagen. Når var det? Dagen etter påskaften eller noe sånt. Åh, det er så hyggelig. Det er skikkelig koselig. En annen ting man kan gjøre, som jeg faktisk har noen kompiser som driver og gjør, og jeg var sånn, herregud, så hyggelig. De står opp kjempetidlig, og så møtes de, og så, jeg vet ikke om man bor i nærheten av en skog, da så er dette litt vanskelig, men hvis man gjør det, eller bor i nærheten av utmark, så møtes de, og så tidlig på morgenen, altså 8 liksom, tar med seg kaffe, og så sitter de sammen og tar kaffekoppen ute sammen. Det er koselig. Ja, det er sykt hyggelig. Og noe jeg har gjort litt selv, er at vi har sånn en slags hagestue, så man kan bare sitte sånn halvveis ute, for ikke bli for kald. Og så sitter jeg og tar morgenkaffen her, legger bort mobilen, vet du hva? Det er så bra. Det er så deilig. Det var skikkelig koselig. Ja. Og så skjønner jeg det er vanskelig hvis man bor i byen, men du kan jo gå ut for det. Ja. Alle har sikkert fine utsiktspunkter. Ja, en bakord man kan sitte frem. Jeg har gjort klar balkongen min for sommeren også. Så. Ja, så skal det grilles. grilles. Ja. Det er bare det å sitte utrykk på morgenen, faktisk. En annen ting man kan gjøre er, da må man laste ned den appen som jeg snakket om før, som heter Strava. Ja. Har du den, Anna? Er det løpegreier? Ja. Ja, der er ikke jeg. Okay. Jeg har. Jeg bare løper av mine problemer, men ellers så... The dunkers! Den må du laste med. Det som er gøy på Strava er, man trenger ikke løpe, men de har sånne dialoger nå som er skikkelig gøy, sånne challenges man kan melde seg på. Hvor du skal gå eller løpe 5 kilometer, eller en er 10 da, men det er mange forskjellige challenges. Og gjøre det med en venn. Ja. Og det er veldig gøy, fordi da kan du liksom, ok, skal vi gjøre denne challengen sammen? Og da blir det mye morsommere, liksom, og da kommer man seg ut. Så her om dagen så løp jeg 13 kilometer med en venninne, faktisk. Og det var bare sånn, de var ikke sånn... Blikket til Anna. Du ser på meg som dømmer det. Det er så langt! Du synes bare det var sykt langt. Ja, det er langt, det er langt. Du kan sitte der og bare, nei, ikke så... Ja, nei, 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 jeg løper jo ikke. Jeg liker å sitte stille. Da kan det gå mange timer, og det kan gå som meg. Så hvis du har en app for det, hvor lenge du kan sitte i sofaen og se på Netflix, så er jeg... Ah, det er så skamtenskende. Jeg kan ikke sitte der, men det er konkurranse, Anna. Nei, men det hørte så sjukt. Det hørte så langt ut. Det er langt, men vet du hva? Det klarer du. Blir du sliten? Jo, det er poenget, da. Poenget er ikke å gå og bare bli minst mulig sliten. Du skal bli litt svett, du skal få pulsen. Ja, Emilie. Jo. Det er jo en bitte smak. Jeg satte ikke inn i det hele tatt. Jeg blir ikke sliten. Jeg satte ikke dette inn i det hele tatt. Det her var bare... Hard no! Jeg ødela opp. No! Jeg så... Det er dømmende blikk. Ja. Men jeg tenkte så langt. Gud av meg. Tenk, det var sikkert godt. Tenk så lenge du går i løpet, og så ringer Emilie. Mamma! Jeg ringer alt når jeg ikke skal ringe. Skal du ta den? Du er ikke sånn telepati med. Jeg har det med venninne. Det er så sykt. Hver gang jeg tenker jeg skal ringe, helt sykt, hun ringte meg i går, så tenkte jeg, åh, hun må ringe i kveld, så ringer jeg meg det jeg tenkte på det. Du, det er et fenomen. Ja, jeg vet. Ja, det men det er så sykt, liksom. Ja. Jeg må ta den etter. Hvor mange kilometer er det? En mil? Ti. Så var det mye som foregikk her på en gang.
Så du løp? Ja, vi løp. 13. Det var ikke meningen å ta den Strava-challengen, men da så jeg, oi shit! Det gjorde jeg. Den, ja. Ja. Ja, for du kan gjøre det etterpå. Ja, men du kan melde deg på også bare... Men hvis du liksom, ok, herfra, eller hvor løp du? Gjerdrum, vil du komme og løpe med meg? Nei. Vi løp opp en grusvei, så løp vi ned grusveien, og så løp vi ned og rundt. Mye grusvei. Ja. Asfalt er litt bedre. Ja, det er dårlig på meg. Ser du? Du kan alt allerede. Ja, men det fordi jeg er dårlig på meg. Du må høre på denne episoden vi har med Ingvar Andersen. Er det han... Han sier at det som styrkes mest av trening er hjernen. Vent, jeg må bare vente litt. For hvis det er han, er det han. Hva heter han? Ingvar? Jeg vet ikke om jeg tør å si dette, men jeg har litt min først på han. Er det det? Jeg synes han er så kul, og han er så smart, og han er så flink. Han har jeg trent med. Har du? På Nordic? Nei, fordi jeg var med... Jeg er jo glad i CrossFit. Der er jeg... Ja, men det er jo dritbra. Ja, men sånn aggresjontrening. Yeah. Og så var jeg med på Funky Gin Challenge yeah. I 2019, tror jeg, eller noe sånt. Yeah. Og på en av stoppene der var han. Yeah. Og der skulle du hoppe så jævlig mange ganger på en boks. Boksjump. Og han stoppet ved meg og bare... Hva synes dialekt har han? Logisk. Det er bra. Jeg kommer litt relevant til Sorry, Anna, hva skal du si? Hva er dialekt har han? Er det ordet? Sogning. Eller han ikke fra Sogndalen, han fra... Ja, det var litt... Men han har, altså han har veldig lik Sogning. Det er vel Vestlandsdialekt? Ja, han har sånn... Hopp! Hopp! Nei. Mer! Hopp! Mer! Mer hopp! Det var tydelig dialekten der, ja. Det var det beste jeg kunne. Men jeg husker at han stoppet akkurat, når du vet, når du akkurat er sliten og bare... Nå er han borte der, ikke sant? Og så bare så han bort på meg og bare, du skal hoppe! Nei, Anna! Han er kjempemotiverende. Men han bare, han så at jeg var sliten, ikke sant? Ja. Derfor var han med meg hele tiden og bare, hopp! Du skal hoppe mer! Fordi vi gikk jo på tid, ikke sant? Ja, ja. Du skal ikke være, du er ferdig når jeg sier det. Liksom. Ja. Han var veldig motivert, men når du er gør, sliten, og så står det en sånn vakker mann siden av deg, bare hopp, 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 hopp! Du gjør ikke noe annet enn å hoppe. Nei, best for det. Hopper som jeg aldri hoppet før. Nei. Jeg har vinklet. Nei, han er gorgeous. Du må finne en mann da, og motivere deg litt. Kanskje det du trenger. Ja. Tenk Tinder, skriv på Tinder, hei, vil du gjøre Strava Challenge for meg? Ja. Det er jo koselig. Det var faktisk en venninne som ble en av mine nærkontakter, ble invitert på joggedate. Ja, og det kunne jeg godt tenke meg. Det er en kul greie. Men vårt svar fra vår gjeng var da liksom, har han så dårlig tid at han har ikke tid til å trene, men han har ikke tid til det, så han tar det sammen. Ja, ikke sant, ja. Og så sa hun bare, jeg går, jeg jobber ikke. Så jeg kan gå, sier han. Hva sa han da? Jeg husker ikke hva han svarte eller sånt, men hun sendte bare sånn snap av liksom, ansiktet hennes, og hun var sånn... Nei, du må jo treffe riktig person da. Det er two types of people. Hadde han spurt meg, så hadde jeg sikkert ja. Ja. Jeg hadde blitt med. Ja. Jeg har vært på joggedate før. Skal du på joggedate? Nei, det var ikke det jeg skulle si. Jeg skulle si at som reference teknisk museum til Oslo S, å gå, det er 7 kilometer. Ja! Så cirka dobbelt det en løp, tror jeg. Litt under. Fytta, hvor god jeg er. Neida, det er langt. Det er det lengste, jeg tror kanskje det er det lengste jeg har løpt noen gang. Ja. Jeg driver jo skal løpe halvmøte med. Ja, de har en Strava Challenge for det også. Ja, men jeg skal løpe i løp, altså Oslo Marathon. Men du kan trene på Strava? Ja da, ja, men jeg sponset Strava. Jeg trenger sånn. Ikke å trene på Strava, det er det som er, jeg har lastet Strava, glemmer det hver gang. Så jeg løper med Fitbit, og så får det holde. Men det er litt dumt, for du sa det blir litt konkurranse da, og det er det som er dumt, at når du ser andre legge ut på Strava, så kan du bli litt sånn... Pressa. Ja, litt pressa. Men jeg trenger litt press. Ja. Noen fungerer for. Jeg har noen andre ting også. Skal jeg si en skikkelig koselig ting man kan gjøre, som jeg har litt lyst. Ja. Lyst til å gjøre. Jeg må begynne å fullføre setningene mine. Vi lærer om planter i det ene faget mitt på universitetet. Hvis det er planter kan huske ting, de kan huske ting og lære ting.
som den nikker. Ja. Og da tenkte jeg, skal jeg si hva som er å plante en plante I hagen? Og plante ting. Ikke helt skatt. Jeg skjønner hva du mener. Jo, jeg hører bare. Det var det. Plante I hagen, punktum. Jeg fikk påskeegg av søskenbarnet mitt, og I det påskeegget var det et lite drivhus, så hvor jeg skal... Ja, det sa du jo. Ja, hvor jeg skal plante oregano og basilikum. Ja, ikke det hyggelig? Det kjempekoselig. Jeg bare skjønner ikke hvorfor tror at jeg tror på det, for jeg føler alt dør hos meg. Du må synge til det. Ja, men ting at jeg reiser jo bort. Plutselig så jeg borte over en uke. Og... Det sånn du blir sånn til planen? Da! Men husker de alt? Nei, de kan huske ting. Det eksperimentet har gjort at de kan huske, eller kan lære ting. Det er en plante som heter Touch Me Not, som lukker bladene sine med en gang du tar på den. Mm. Og så de hadde den opp I en slags potte, som de slapp ned veldig fort. Mm. I en... slags 15 centimeter bare rett ned, og da blir det, synes planten farlig, så da lukker den seg med en gang. Yeah. Men så trente de dem, de gjorde det mange ganger, og da viste det seg at når de fikk nok trening, så slutta de å åpne bladene sine. Altså, den lærte seg at det ikke var farlig. Mm. Den huska at det ikke var farlig. Men de kan også huske altså at du har tatt på dem og sånne type ting, men det ikke gjort så veldig mye eksperimenter, fordi det veldig kontroversielt. Det veldig mange som ikke vil eller som ikke tror det bullshit, liksom. Men det blir mer og mer akseptert av at planter kan huske og lære. Ja. Siden de ikke har hjerne, så det mest det cellene som husker hjerne. Liksom. Ja, for det jo cellene våre også. De husker jo masse. Mm. Det gir mening. Altså, jeg tror på det. De kjempesøte. Så jeg har litt lyst til å... Men planter gir faktisk veldig mye, ikke bare energi til seg selv, men sånn, spesielt I leiligheter og hus, de gir en veldig god... Nei, det gir en veldig god oksygen, men det ikke det det heter. Luft. Men det, ja, det gir veldig god luft til leiligheter og hus. Men det bare for man skal ha grønne planter, og ikke kunstige planter. Man skal helst ha grønne planter I miljø, det jeg skulle si. Det gir veldig godt miljø. Ja, og så det sånn at da ser du at noe spirer og gror. Det blir nesten som et lille kjæledyr som du kan ha. Ja, ja. Nå skal jeg begynne på dette prosjektet med disse plantene I oregano, og jeg skal, og det kommer til også, og det kommer til. Men kommer du til å spise de da? Ja, ja. Skal vi spise oregano? Lik å plante, ok. Det jo et mye. Tenk om den blir leise. Den blir det. Den husker jo den. Men nå må ikke du ødelegge etter da. Just a hint. Det sant. Nei, vi ikke plutselig blir sett på som en morder. Ja. Det var... Du, nå går vi videre til challenge. Ja, det har jeg også et siste tips. Altså, hvis man single, man ikke keen på å liksom, komme seg ut og møte folk, sexleketøy, dere. Sexleketøy liksom gull verdt. Jo, men man blir jo våryr, og man blir jo da frustrert. Altså, som hos kvinner, April og meg, blir jo tydeligvis frustrert hvis man ikke får det dekket. Sexleketøy, altså, det reklame for kondomeriet, det egentlig det, men det blir det. Gull. Jeg kjøpte ny nå. Ja, gjorde du det? Så fikk bursdag av det. Eller hva slags? Det var... Gud om meg, hva heter det? Nå kommer venninna mi til... Nei, hun kommer til å klikke på meg. Egget? Altså, hun elsker det her. Påskeegget. Det er fra... hva heter den? RFSU, den siden... Ja. Og så det en klitorisvibrator som gir trykkbølger. Ja. Womanizer. Ja, men det på en måte det. Det på en måte... Det en felles betegnelse på homen, for de har jo egentlig en egen womanizer, men det det alt kalt kategorier som womanizer. Å ja, når de har det så det et eget merke. Det ganske lignende til en womanizer, liksom, fordi min bestevenninne, hun har prøvd begge deler, hun sa liksom den var best, liksom. Mm. Og den kostet denne på salg. Ja, ikke sant? Og hvis du kjøper sånn, det var et sånt kit på, hvis du går inn på RFSU, tror jeg det heter, og søker bare på klitoris og vibrator, så kommer den opp, i hvert fall. Og der får du liksom, der får du orgasmekrem med, du får en ting til med, for sånn søtt lite brev, sånn tapp I at du kan bli. Det koselig. Kos deg nå. Og for dere menn som sitter og hører på, masse på kondomeriet der også. Hør på Harman Hegseth, de har til og med en rabattkode til alle, men de kommer veldig mye til menn, kommer jo forslag til menn. Så. Ja. Altså, people, det ikke noe trenger ikke å sitte og lide. Nei. Nei. Det mitt råd. Veldig bra. Det faktisk veldig fint, tror jeg. Mm.
synes jeg. Challenge. Challenge. Vi har bestemt oss for å gi alle her en challenge. Altså vi skal gi hverandre en challenge. Og den skal vi gjøre i løpet av uka. Og det skal være en slags inspirasjon for å liksom nyte denne vår i den litt ekstra. Så det rett og slett jeg til Anna. Mm. Også du til, jeg husker ikke hvordan det ja. Følger. Anna til meg. Ja. Og du til meg. Ja. Mm. Skal jeg begynne? Det, nå det til meg. Mm-hmm. Okay. Dette fra meg til Anna. Nei, nei du, men nå, jeg skulle jo tatt noe sånn. Skonanere hver dag. Det jo ikke dårlig, Anna. Jeg liker ikke det. Hvor du kom her i julen, skal du? Du skal... Gnagsel på tisen. Ja, våre er en greie, ja. Ja, hva spør jeg? Jeg hadde egentlig litt lyst til å gi deg noe sånt, men her ganske snill, altså. Ok. Du sa at du ikke drakk kaffe, da. Men du må i løpet av uken ta med deg noe godt du liker å drikke. Mm. Ut tidlig på morgenen, altså. Før du begynner dagen, og så må du sitte og ta denne drikken gjerne frokost også ute. Så vi skal gjøre det som pappa gjør? Det, jeg vet ikke hva pappaen gjør. Han gjør det tidlig i morgen. Ja, det hyggelig. Men du må sitte ute. Ja. Og så må du nyte det litt, liksom. Ok. Nyte! Jeg skal nyte! Å, det, ja. Det er litt koselig ut. Og be noen på Strava til andre sted. Ja. Nei. Kanskje. Ok. Nei, det var ikke challenge. Jeg elsker å gi dere sånn date-challenge. Det så gøy. Spicer opp en date. Ja. Det din tur, Anna. Jo. Dette her prøvde jeg da forrige uke. Eller, jeg prøvde ikke, det bare skjedde. Oi. Og så tenker jeg at du har litt mye å gjøre. Du driver jo og skriver en master og mulig sånne ting, og du er også her. Ja. Så du skal da, du skal finne en favoritt spilleliste, oi, som er på cirka sånn, eller du kan lage deg en spilleliste som er siden er på 15 minutter, ja, for eksempel. Mm-hmm. Og så skal du da... Sanger, tre sanger? Ja, nesten. Ok, men da var det fem sanger. Og så skal du da ha på favoritt... På den nære munns alle sanger. På hver enkelt bit! Jeg skal lage en seksliste. Onaneringsliste. Det var kjempefølgelig. Vet du, så tenkte jeg på her om dagen, at det var en sånn TikTok, noen spoler. Ja, du hørte jo ikke hva challenge var en gang. Nei, men jeg var ikke ferdig. Men det var en sånn TikTok-video over sanger som man har når man har sex, så kan man liksom enda si yes or no. Å oh, ja, det var litt morsomt. Kan jeg se den? Ja. Kjøp. Jo, så skal du ta frem, eller ta på deg, altså, som hagelposter, eller det som du aller best liker å ha på deg. Og så må du ha håret nede. Det er en viktig kriterie. Okay. Ikke noe spennende eller noe sånt. Og så skal du da danse og synge høylytt til disse låtene. Ja. Helt til spillelisten er ferdig. Oi. Ja. Og det er så gøy. Ja. Og det skal du gjøre. Du skal ikke, ha, du skal ikke jobbe da. Du skal gå ned med PC-en eller Mac-en. Ja, ja, ja. Dette gjør hver dag, det. Danse! Jeg sender til alle mine nærmeste. I går her en dagen så satt jeg... Sanger til masse sanger mens jeg sendte en snap fordi jeg og mamma måtte gå til henne. 15 minutter i strekk? Ja, det er lenge da. Jeg kan jo ikke holde sånn her. Men da må du pugge. Åh, så gøy. Det der synes jeg var en helt fantastisk challenge. Ja. Og da blir man så glad og koser deg sånn. Og så har du trent litt. Ta deg en dusj. Ja. Ja. Ja, nei, det er greit. Jeg gjør det til vanlig også, så det er ikke noe unnått. Jeg gjør virkelig det. Står i stua og synger og danser. Sånn, da skal jeg gi deg noe annet da. Nei. Du må gjøre det i 15 minutter straight, det har du ikke hørt. Nei, det har jeg ikke hørt. Det er fordi jeg ikke kan alle sangene gjennom hele sangen. Du kan jo danse til deg selv om du ikke synger. Ja. Ja, nei, ok. Accept, nei, challenge accepted. Ja, det er det. Jeg så da. Så jeg fikk en litt drypp. Ikke noe nytt her. Nei. Noe nytt her i. På ingen måte. Litt dripping selv, ja. Det var kjempebra. Det var første innspillgang, så sier jeg. Kjempebra! Ok, Synne. Ja. Min er... Den er litt kjedelig, kanskje. Men
Hver dag når sola skinner, det fint der, så skal du ut og nyte sola. Okay. I et kvarter. Oi. Også her 15 minutter. Ja. Ja, det helt for da vet du at et kvarter I sola har du dekket D-vitaminbehov for hele dagen. Oh, jeg sjekker værmeldingen nå, for det ser ut som det skal bli ganske fint. Så kun de dagene det skikkelig fint vær, et kvarter, får dekket D-vitamininntaket ditt. Den grei. Mm. Challenge accepted. Good. Veldig bra. Ja, men da. Men da. Yes. Si oss fornøyd. Ja. Det blir litt sånn kort episode, men det jo ikke noe. Det går fint. Det noe dere har på hjertet? Nå vil dere dele. Mm. Blodåret på hjertet, eller? Er det noe man skal ta denne? Du lærlig? Besøk oss på studentparket. Så der, okay. Vi driver og, vi kan jo si det at vi driver og styrer mye med studentparket om dagen, ja. Redaksjonen. Ja. Og det derfor vi alle tre bare helt sånn vi vet ikke hva vi gjør. Nei. Men hvis det folk som har lyst til å bli med, så da sender vi en mail. Send DM til Emilie. Ja, send DM. Nei, åh, jeg sender mail. Åh. Hun får så mye DMs til vanlig, jeg klarer ikke mer. Men, ja. Nå får du opp. Nei, du sier oss bare. Jeg har kått, jeg har kått. Åh, ja, det var det. Det var veldig dårlig igjen. Vi klare? Det blir mye klipping for deg der. Altså, Sander sitter og bare får mer og mer panikk. Bare om. Ja, ja. Ja, her kommer kåten da. Klar, ja? Mm. Tenk litt over den her nå. Det var ikke kåten. Det skal tenke for den. Nei, ja, nei. Her går den. Hack over. If you're not changing it, you must be choosing it. Ingen av oss vil se på. God helg! We'll be right back.